Ja, jeg får si det. Ikke noe er som en liten sommer i januar, du verden. Det er drømmen om det som skal komme, og lengselen etter det som var, syns jeg. Ja, og Bjørn, vi er ikke bare ute på fjorden sammen, Bjørn og jeg, men Nei. Bjørn var jo også med deg og meg til Spania. Ja, og da vil jeg få lov til å skryte litt, for vi hadde med Magne Hollevik og Bjørn Tønnesen. Og i alle disse brevene så står det om den fine fotograferingen vi hadde på den turen, så det må vi få lov til å Ja, det sitter jo en mann hos oss her som vi kanskje har sett litt nå. Ja, Ja. det er jo en Gratulerer, av Bjørn. Takk for en fjernsynsfotografer. stor og fin jobb i Spania. Jo, det er jo alltid hyggelig at folk registrerer at vi gjør en god jobb, da. For dere er jo ikke av dem som syns mest, liksom. Nei, du vet, dette er jo helt feil ende av kanonen, da. For en som er fotograf og er vant til å stå på andre siden av kamera, så det er veldig uvant. Er det drømmejobben du har? Andre tror jo at det å være filmfotograf er helt fantastisk. Ja, det er klart at det er en jobb som jeg trives i, fordi at jeg har jo holdt på med dette da i over 20 år, og vi er veldig mange som har gjort det. Og vi ville jo bytta til noe annet kanskje hvis vi hadde funnet noen av alle de jobbene vi har filma da, som hadde vært mer tiltrekkende, men det er det ikke. Har det vært noen utvikling i teknikken i disse årene du har holdt på? Ja, altså, jeg er jo utdanna filmfotograf da, og faktisk i den tiden hvor vi bare jobba med svart-hvitt. Men nå bruker vi også videokameraer da. Alt ettersom hva slags jobb vi Vi skal kan gjøre. holde opp litt. Du bare peker her nede. Vi sitter. Jeg Ja. kan ha det Er det der, noen vet forskjell du. på filmkameraer og videokameraer og sånn for Ja, det er klart at det er jo to forskjellige måter å registrere bilder på, og det er litt forskjellig innmat, men for oss er ikke det det vesentlige. Fordi at det å være fotograf, det er veldig mye mer enn det å trykke på knapper på et utstyr som gjør noe med bildene. Det er det som er foran bildet. Det som skal registreres, enten når det er et skuespill, et teaterstykke eller det er ting som hender. Og så er det da selvfølgelig den som står bak, som bruker sin journalistiske erfaring, sin kreativitet, sin skapende evne, hva det nå måtte være. Erfaringer fra 20 år, alt det vi har lært, Og det, til å ja. gjøre noe av det. Du var nesten inne på et stikkord her, det med gjøre ting og finne på ting og sånt, og så jukser dere litt. Ja, det gjør man jo veldig ofte, fordi at det er jo hele tiden snakk om å vise små utsnitt av virkeligheten og skape illusjon. Og det ser vi noe av her. Ja, dette er jo litt fra fjellklatringssekvensen i Marerittet, da, som vi lagde for halvannet år siden, som gikk i fjor. Det er en innledning som skal være veldig dramatisk, da, hvor de klatrer ned en stor vegg. Og det er klart at det er ikke alltid like dramatisk på opptakssituasjonen som det man vel ser i sluttfilmen. Vi jukser litt både med forskjellige steder og klippingen, og litt med å jukse med horisont og Og tre mennesker som står og holder. Ja. Det For var å få greit. dette til å gå, da. Og de som husker denne serien, vet jo også at denne skolebygningen som vi her ser, den var veldig vesentlig, men den fantes ikke på det stedet hvor alle de andre husene var. Så for å få den plassert i miljøet, da, så dro vi rundt med en løs vegg som vi plasserte der hvor vi hadde behov for den i bildene våre. Ellers er vi her tilbake til en serie som gikk veldig mye lenger tilbake, da, som het SK-917, har nettopp landet, hvor alt foregikk i en jumbojet. Og det er klart at der var det veldig viktig å få et miljø som folk trodde på. Og vi klarte til og med å lure erfarne SAS-flygere på at dette er tatt i et virkelig fly, men som dere skal straks se på noen bilder, så er også dette bygget opp i studio. Du Bjørn, er en sånn jobb, er dette en drømmejobb for en fotograf, eller hva har drømmejobben din vært? Ja, altså jeg trives jo veldig godt med å jobbe med kriminalserier som dette er, men du kan si at drømmen med min jobb er den store variasjonen som vi har i jobbing. Fra enkle intervjuer, fra å treffe mennesker som du kommer helt inn i sjela på. Er det noen mennesker du husker spesielt? Nei, jeg har truffet mange, så det er klart at alt fra adelige personer og nedover til det man kaller vanlige mennesker, og alle gjør på en eller annen måte et inntrykk på deg. Men det er klart at jeg har en del mennesker som jeg fortsatt brevveksler med, som jeg har jobbet med kanskje for 20 år siden, og som jeg fortsatt har et slags forhold til. Så. Du har på deg arbeidsantrekket i dag. Hva skal du nå? Ja, du vet, vi jobber jo støtt, så i dag skal jeg jobbe med Dagsrevy. Skal du det, ja? Ja, vi Så vi får har Da får vi bare si takk og lykke til, vi. Ja. Så Ja. Får du gå ut og så jobbe? Jo, nå får dere vente litt, for det er ikke bare jeg som jukser, det gjør dere også. Så hvis dere kjører VB, så skal vi få se litt på det. Sender vi hjem alle gjestene våre, både de på to Og de på vinger. Fly, mine fugler, fly! Kom, da. Kom, da. Vi bør nesten feire det med litt stillhet, syns jeg. Er det mulig? Fra deg? Men Terje, da.
Og takk til dere som har vært... Nei, men dere, det er så kaldt at jeg får ikke snakket. Må du holde meg? Oh, vel, shit, var det... Det hørte ikke jeg, altså. Den henger fast. Det er umulig å få de blomstene ut av den kursen, altså. Dette visste du ikke om, altså. Uff, uff for meg. Ja, ja, så er vi avslørt. De 100 opptakene på den blomsterkastningen. Ja, jeg synes det gikk ut over meg dette her, men det er jeg jo liksom så vant til.